Unnskyld, kunne det være snill å få en pils? Tusen takk. Det smakte godt. Kunne det være snill å få en til? Tusen takk. Det er så deilig med pils. Kunne det være snill å få en til? Her da. Kanskje jeg var død, men det er jeg altså ikke. Hoi, hoi! Hva har du å si til deres forsvar? Det er ekstremt dårlig gjort å anklage meg for noe jeg ikke har gjort. Anklage meg? Er du som anklager meg? Du anklager meg og angriper meg fordi jeg får lov til å feire deg i den norske grunnloven. Jeg er norske feller! Jeg er en dritt, danske drittunge! Du får ikke kalle meg det! Dere har herved dømt forholdsforskyldelser. Thank you.